Ok, så nå skal dere høre en låt og si hva dere syns. Er dere klare? Ja. Kul låt. Veldig typisk sommeridyllisk. Den var sjukt kul. Skikkelig gode vibes. Jeg synes det var en veldig bra sommerlåt. Laid back og deilig, og veldig kul vokal. Ja, det her er faktisk min låt, som jeg kanskje skal spille på VG-lista i sommer. Jeg er en av 3 finalister som har mulighet til å spille 13. juni. Tror du hadde stemt på meg for den låten? Det stemmer. 100%. Hvis du liker låta mi, stem på meg nå på vglista.no, så håper jeg vi ses på Rådhusplassen.